Men allikevel så det upp till tyckon. Vill jag till morgon säga jag går till chatt. Få ett hese bojene. Och det vill alltså alltid vara till en avsändare och en mottagare. Men bön är att Herren för att uppbygga okkon öll vi sunnen år i morgon. Vi ska visst börja vi att be. Fär tack för att du vid tunnen anda är här i morgon fär och att du älskar kvann önstakkan som är här och som höjrer till ett år fär. Du inser att komma in i akkurat liv på som frälsare men också som herre och som viner. Fär hjälp oss att takk emot tunnen år i morgon fær. Vi lägger oss alle tunne hender. Amen. Ja, vi får titta i Thessalonikerbrevet. Vi får ikke at lese sånn ikke, men det kan ha det oppe for at vise til noen vers. Og vi har tjøkkenkinje Thessalonikerbrevet i Nebo av Tofton. Og overskriften som har vøvn, eller vøvne, båsatter i Flørdal, at vi skulle vøvna. Og vøvn nekka som så stor pastor av okkara livet, alltid og i ødlom. Det at vi har en vøvn fire imiskon og i okkara livet, det er det som bygger okkon oppe, det er det som helder okkon, gjør okkon en møyning vi ødlom. Og det er tjøkkengengande, nok som tjøkkengengande i alt brevet, at han sier at vi må ha en vøvn. Vi leser om disse samkommene og i Apostlasånene, kapitel 16, jeg skal ikke være her, men her er det vi leser om da Paulus er her. Og han kommer av vidtja disse samkommene, og det er åndorferien til Paulus, og så kommer han til Thessalonika, og er her, og ikke så lenge tog. Onker sier trutja viker, onker sier sinte langkur, men at tøyen har blivit så trobol at det er nødt til at ryma, og det er altså simpelthen flutja og færa vujare. Det færa så til en æresankom og det færa til Aten, men er det så stekket der og i Perua. Og ta i det så færne her, så det da Paulus kommet til Aten, så lykkes som i øymen til meg til at han hoksa sånn ikke om de tryggvande i Thessalonika, så skriver han etter brevet. Og han sender Timotheus til deg for å vite hvordan her var det da. Og da det kommer atter, så sender han etter brevet. Og han er så omøtelig glad for at høre om at det gikk godt til dem. Han måtte rymme, og måtte liksom flytja, og så også han, hvordan må det her var det? Hvordan gonger det tjatøymen. Og i breven så viser han hvordan omøtelig gaur han vid deg, og han trøster deg i trångten, og liksom grundfester deg og i vågnene. Og brevet kunne vi faktisk døyle opp i 2 parter, kapitel 8 og 3, her vi sutja hjertet til Paulus, at han avhåver i tøymen som nøyomvendt. De unge løyerne og tøymen som har det tungt. Han lukker som har fokus av det, og vi sutja hvordan han her et hjerte som fullt av kærløyga til deg og omsorgen for det, hvordan de har det. Og så 17 i kapitel 4 og 5, her viser han tøymen at det ikke deg å ha at livet i høyla løyka. Og vi sier ikke at det er en rei travor i kjøkken alt brevet det her at Jesus får komme atter. Jesus atter komme kjøkkengengende kjøkken alt brevet. Vi husker om det i morgen, bare hørst i bønnen, og jeg vil minnes det her. Det som Jesus gjør det for oss, vi brei og vi vågne, og vi skulle gjøre det inntil han kommer. Jeg vil liksom hava det som en vån, jeg vil hitja framme motor, at en finner så kommer Jesus atter. Og til det som gonger øyne atter og i sånne her breven, at Herren får komme atter. Og i ødlund i kapitlen, og i kapitel 8 fra vers 9 og 20, her sier han at hei som vanta komme Herrens. Det er det som han liksom teker ui atter og atter og atter, at Jesus, han får komme atter. Han får komme atter. Og her er liksom et ekkjente for deg som vant å komme Herrens de som har vent vi. De som har vent vi, de vant å komme Herrens.
I kapitel 2, vers 9 til 20, her sier han at de som vanta at Herren kommer atter, har en gåan vittnesbord. Han liksom, hver det som ser mest til deg? At de har vent vi. Nummer 2, det at de har en gåan vittnesbord. Kapitel 3, vers 11 til 13 sier han at de har en andalian vøkstur til det som ikke kjenner til som vanta at Herren kommer atter, at de vekser andalian. Og kapitel 4, vers 13 til 18 sier han at de har seg vånene, også om de som færen De som, det er nok ikke evig for at de råkna og vi at Jesus for å komme atter medan de var av livet. Og så tar anker av torra døye, så sier de, men hvordan det vi tøymon? Og Paulus sier det, de var suttja de atter. De var suttja de atter. Og da vi Jesus kommer atter, så for det møte tøymon atter i skuinen. Og så vi da hørst morgen. Og det er en fantastisk vøvn ui tøy. En fantastisk vøvn. Jeg husker også om det at da jeg leser det her, så vet jeg til at det er anker som flere som jeg har mist, som er hjemme til Herren der. Og da jeg husker om det, da jeg husker om Ommo og Tofton og Abba og Ommo og Søltafire, så er det sakner som merker meg først, men så det neste er vøvn og glede om at jeg skal suttja til etter. Og det gjør meg en fri. Og det er det som han sier, Paulus sier til øyne, at de som er færen, de er ferdig å møte etter. At det er den vånen som ikke kjenner til, som vant å komme Herrens. Og i kapittel 5 sier at de som vant å komme Herrens kjenner varvårslo hans herre. At man kjenner at man lever i Kristus. Det vil si at vi skulle hitte opp at Herren kommer. Vi vil ikke fram etter det som fer at komme, og vi vil ikke inn etter og i oss selv, og vi vil ikke rundt om oss et hver nør. Så det som Paulus sier, at et som ikke kjenner til, som vant å komme Herren, sier at de har vent vi, at de har en vittnesbord, at de vekser, at de lever i vånene, og at de kjenner varvårslo Herrens. Og så kan vi tenke dette, og vende dette inn i møte okken, og to vende til i møte her. Hvordan er det vi lever noen kjatt her, og vi lever noen kjatt mer? Er dette et særmerke for meg? At vende vi, har vi bruk for det, at vende vi fra nøkron? Har du bruk for det, at vende vi fra nøkron og lever noen kjatt her? Har du bruk for det, at vende til nøkka og i lever noen kjatt her? Hvordan er det vi vittnesborden? Hvordan er det din vittnesbord i middelen til som du er sammen vi, og de som du arbeider sammen vi? Og hvordan er det vi munnen? Hvordan er det vi at veksa? At veksa antallet, at bonast, og det er ikke vi alltid å gjøre, først at man er for unger, eller at man er for gammal, men at vi framhaltande skulle bliva vi at mennast og veksa. Jeg husker om det, jeg så en Netflix, en film som kalles for The Social Dilemma, og hvis ikke jeg ser han, så burde det ganske være hokt etter. Det handler om hvordan det sosiale nettverk, altså det er ikke nettverk, men det sosiale milene er framløyter. Facebook og Instagram og Snapchat og TikTok og alt det som de annars bruker her. Flere av åkene, eller før. Hvordan er det gjørst? Jo, det er gjørst så løsne her, at vi skulle bruke tøy av hessen milen. Så er det framløy. Og hvordan framløys det? Jo, det gjør okken Facebook, hvor man ser seg og så begynner å scrolla, og så ser man, dette var spennende, og så leser man hva gjør, dette var ikke spennende, så leser man hva gjør. Og knapt så er en tøy med ferie, så sier man, nå må jeg legge det frem her, og så scroller man hva gjør en halv tøy man sier. Så er det gjør så løsne her, at det skal gjøre okken det som vi vil hava. Og det som er så av Facebook, og det som tosart av Facebook, er ikke det samme. Til Facebook er råkning, ikke bare Facebook, men alle disse milene, det som de sier at jeg damer, det for jeg, og det som to damer, det for to. Og jeg husker om vers, jeg skal bare lese det, og 17. Timoteus kapittel 4 og vers 3, her kjente jeg at han tog skal komme,
Det er ikke vilja vite av henne høylene av lærerne, men etter sånn en eknon listen teka seg lærere og i håpatale, alt etter som det kittlar teg i ørene. Og jeg husker om, da jeg var yngre og Arnes her Milan var, da tenkte jeg ikke om, da tenkte jeg, hvordan får det være? Hvordan skal man velge seg disse lærerne? Og så det bare så det kittlar meg i ørene. Og det som jeg husker om, da jeg er ferdig av det sosiale Milan der, så får jeg bare til som en maskin har råknet ut et kittlar med i ørene. Det er det som er feil. Og så spørningen at vil jeg vi teka andre ting fram og skriftene og lese det her, vil jeg vi høre andre ting som vi ikke dama? Eller vil jeg vi bare teka det som lever godt i okkar øyre? Hvordan det vi en vokstre at vi mennast også som tryggvant? Jeg husker om at vi lever i vågnene det som jeg kjenner okkur. Det var nekka som jeg kjente Josef, hvis vi hytja, de kjenner søvnene kanskje, eller råkne vi at det har hørt henne nok den best kjente søvnen i gamle testamentet om Josef, et øyne av den best kjente. At vi kjenner så vel til Josef som vært han 12, eller som vært han nest yngste av 12 bodjon. Og Jakob, vi leser om at Jakob var sinte bedre ved Josef enn vi hinar. Og Josef har en dream, han har en vision, han har en vøn som han har finnet for herren, og han var så spent om det her. Og han fortalte bodjon og tar skilte det ikke, han fortalte foreldrene og tar skilte han heller ikke. Og jeg husker om at du kanskje har en vøn, en vision vi tog innom livet. Og hvor så viktig det er at vi holder fast om det. Josef, han møtte så nekvar motstøv at hesten dreimeren, han burde være utsligen fløyre ferner. Vi kjenner søvn om at bodjerne tok og at det var drepa han, men valgte så å selge han. Og den dreimeren som han heie, han brast. Han ble selter som en træler, men han heie stadvekk og gav han vittnesbord. Og jeg mente meg at han kunne passe inn til dette her, at han er vent vi, at han er en god vittnesbord, og at han helt av fram at veksa, og han levde i vånene, og han kjente varvost og herrens. Så han levde i isen her, det var lykka mykje hva omstøvner våre. Så får han tjene til Potifar, og vi kjenner søvende om hvordan kona Potifar rundt å få han fettle i frøstinger, men han helt fast, og det gjør det til, han gjør det til retta, men det gjør det at han ble sett i fangsel. Og etter vånen her burde broste til honom, og han burde miste seg dreimene, men han helt stadvek i isen her. Han helt stadvek fast i isen her. Og vi så ikke at hvordan han i fangselen, og isen her, hei han gav en vittnesbord. Og isen her helt fast i at veksa, og at livet i seg vånene, og at han kjente varvårsla herrens herpoint. Og så kjenner vi søvn om hvordan han ble sett fast, han ble sett opp, eller lytter opp, ta i far og hei en dreim, som ånden tog til å tøya. Men onker myntest han, myntest sikkert hans vittnesbord, og hvordan han var, og hva han har gjort. Han ble lytter opp. Og så jeg ved øysene, og man tar meg så vel etter øysene, tar jeg det så gikk så godt til honom. Da han nu var nest hakstor i Egyptalandet, og bodjane kom atter, at han stadvekt ta han samme. Begge til det gikk ytla, til det gikk han heit trobult, så levde han stadvekt i her, og ta han hei en suksess, og til det gikk vel, og til han kunne bli stolt, og ta han øysene her, at han helt av fram. Han visste hva han hadde vent vi til. Han gav en vittnesbord, og han vaks. Han levde i vånene. Og så sier han nemlig, og i Eremelsbok kapittel 3, vers 20, da han sier vi bodjane til oss her, så sier han, ta i tørsland det her, og tar benkene for, hva skal nå hente vi okkurna? Så sier Josef, tid har du illt i hoa møte mer, men god hei i hoa at venda til godt. Og tog han lett i det hent. Det var det som god atleie. Og jeg husker om en sier til han, ta i vika man, jeg finner jo en kjegelig på, alt det var i samband vi sjuko.
Så han finner en øyla kjærlig på, men så sier han her, hese bøyene som just har vi hørt, var ikke en iverraskelse til Herren. Han er en som kjenner varvårs til Herrens. De bøyene som har finnet i det, som var tung og ring, det var ikke en iverraskelse til Herren. Jeg tykker at Josef, han sjån ikke lyser for Thessaloniko, men han kjente han da sannløygan, så God kallar jeg okkur ikke til øvrønsko, men til høylag gjering. Hatt det som God innskjør at vi skulle være. At venda vi handlar om hver det altså identiteteren, samløygen som At det var en vittnesbord handlar om ætboren som hvordan hva det gjør, hvordan gjør det, hva det sier. At växa handlar om hvordan menneske som menneske. Og at livet i vånene det som jeg har fokus på, og det som jeg har fokus av. At ikke leta bitterhøyd komme inn, men at ikke fremetter. Og at kjenne varvårsla Herrens dette som liv i ui, som enklere ui. Jeg kan just Rasmussen skriva i bøkene og i bøkene bøk, så skriver han sånn at fyrir Thessaloniko hever tvær avbjøringar til okkon som tryggvand. For det første det at vi har omsorgan for hver annan. At tid det gau vi hver annan. At tid passer på hver annan. Og det neste skilje hetta at vosse antallige støvan til okkon, altså antallige støvan til tær, antallige støvan til mer, enten gjør åtta av tvøymon, at det letter ånder släppa att röjna flöje, alltså ger öron uiplåstor och inspiration och edja dig, alltså till en antal stöva ger hon till, eller ger till en antal stöva till att de tar mode från öron. Ja, det är så omättligt allvarligt att huxa om hur det vi mun antal löve för att mun antal syskon. Blev det uppbyggt av mina andliga stå eller missa det mode av mig. Jag också säger det Bibeln pakka vi uppmuntringen till okkom tryggvant. Det långa hörst om morgon ur Johannes evangeliet och jag hörde en läsa en bok om det här om Johannes evangeliet och hövender spyr Hvor hon skriva? Hvor boken skriva? Og så kan man si at ja, men det noen ting som hvis vi ikke gjør så kan vi spørre oss hvor han skriva? Jo, til for jeg gjør oss sterskere og i trunne, sterskere og i vånene. Johannes kapitel 20, vers 31, men hese skriva for at tid skulle tryggva at Jesus Kristus, soner Guds, og for at tid vi tryggva skulle hava liv og i navnet hansara. Og trygg full vissa om det som vånar verur, samføring om det som ikke sanns. Og så kan vi spyrja, hvor fortalte Johannes søvna om ta Jesus gjør det vatten til vågen? Og det ikke for det at vi skulle kunne trykke på en Jesus som endurskapar det som livet har tidsi fra oss. Hvor forteller han søvna om en embatsmann? Jo, til for vi skulle trykke på en herre og en Jesus som høyrer okkara bønner. Hvor forteller han søvna om en launan mann som tok sånnsina og han blinda hvers eio ble vaska i viruno. Til for vi skulle tryggva av en Jesus som ser en nudja, eller endur nudja og utgave av okkon sjølvun. Det en fantastisk vøn at hava. Vi vil kunne tryggva av en som gjør okkon en nudja vøn. Som gjør okkon en nudja vøn. Hvor skulle han genga av vatten og føa deg tusen, og gjør dem deg og liv. For vi kunne tryggva av en god som stilla stormar luftsins øysni i det. For vi kunne tryggva av en som løyser trobelaga luftsins, og en som vekjer til deg til liv. Jeg vet ikke hva du har bruk for i morgen. Det nøye?
Så det som han säger akross när han säger det är fullgjort. Det är en fullgjort. Det är stadigvæk fullgjort. Och det är nog. Det är bruk för en möjlighet att säga så är Jesus en av stråntene och han har gjort ett bal och han är lägger fiskar sandan här och han säger kom och snacka med mig. Kom och prata sammen. Att det är en galtant. Alla dessa händingarna standa samman som en rödd som önskar att ätja okkom. Vill du i morgon lära att det blir ätja igen av oss här. Att bli uppbyggt han och i trunne. Och allt detta är just för att vi skulle bli uppbyggt. Att dessa händingarna är anmening om en god som älskar te. Det är en anmening om en god som stolar ter. Og det er en anmenning av en god som ikke har hjulpet her og mer at livet til liv som han ønsker at vi skulle liva. Det er en god som vet hva det er hent. Det er en god som vet hva det henter. Og det er en god som vet hva det fer at henta. Hebreerbrevet kapitel 6 sier til at vi kunne enkre okra liv i seg vånene, at ut i vån har vi ønsk og trygt og fast atje sjalarinnare, som fer inn om forrønge. Det er fantastisk å kunne halda fast og hese vånene som fer så lengt inn at det flyter seg omgantøy. Det flyter seg omgantøy. Vil jeg vidt leta okkon bli oppbyggt av hese. Jeg hørte en søv om en som kallar seg for Lukas, som spalte basketball. Han har en dream, og sin drømmen ble verløyke ut i søgnaste disten og arm. Lukas, som ikke lærte så kjøtt, var annars vel domter av henne bøttene. Han har et godt hjerte og et jævligt sinne, og var alltid vel ved henne. Da jeg skulle melde livet til kappingsene, så var han kjøter at tegna seg til. Og da henne drønnsene trena og strategi og rundt og hevde sammanspel, så stod han for seg selv ensamadlan nær vid kurvene og kastet i bølten opp av kurvene. Det var ikke ofte at han rakte av bølten for nyr i kurvene. Men onkel det hendte det, og da det hendte, så hukte han på treneren, og så sier han treneren, sås du med? Og treneren hukte på han og smultest og sier, ja, jeg kan vi satt. Da det byrja av kappingsene, så gikk det ikke så vel. Da vunnet faktisk bare øyndist. Og det var det hitlig ikke møtte opp. Så satt vi i kappingsene, da søgnaste disten, så spalte der imot tog besta linen. Tog som hei klaret seg best. Og det gikk ikke langt til det var 18-4-3-2-0. Og så satt det der ved vennjærene, så sier det, Lukas, han er omgant til spalt, han er omgant til skåra. Skulle vi ikke lett han slippe frem hjert. Det var pura sant om det. Og Lukas han stod fremst og boja etter bølten, og ta det så finke bølten, så kastet det bølten til Lukas. Han tok bølten og kastet etter kurvene, og rakte ikke. Og motstålige fikk bølten og gjør det et kjøtt mot all opp og skår av. Neste finner så prøvde etter, og Lukas fører frem og standa. Ta finke bølten, ta kastet han til Lukas. Lukas kastet opp, rakte ikke. Motstålige fikk bølten, gjør det kjøtt mot all opp og fikk mål. Og det hendte nekra ferner, og til endan så begynner motstålige øyne å søtja til at hva er det tar atla. Og så blir jeg til å spille heller vanlig mot verjespill, og til enda vi at Lukas fikk bølten atter mer enn godt vær. Og til enda så stod ødelig høtlene og heppa av Lukas. Og treneren han også sier at nå må han tøyen for å være ferdig. Og hykker opp på klokkene, og da sier han at hun er stekket vid 4,3 sekunder etter. Og en av de som skulle styre klokkene stod oppe ved søgene av båren og røpte Lukas, Lukas. Og Lukas han kastet i og kastet i og kastet i. Og til endan så får bølten og han meler rundt og her og dette nyr i kurvene. Og at høtlen liksom eksploderer og jubler og Lukas han kan hente seg opp og så sier han jeg vann
Jeg vann. Og husker meg til her. Jeg kampen var livor. Jeg tar tapt. Det finner ikke mal. Men tid, skriftene fotlar og isen her, som ønsker at stola tær og til livet som Herren ønsker at du skal liva. Leter du det bliva uiblåstan, å få uiblåstor av skriften, leter du til oppbyggja til og til et antall av liv, til hettet han øynaste bok i heimen, her høvundren aldrin døyr. Jeg var godt at vi vita det. Men det er fantastisk å vite, og vi kunne omgang til å se dere å lese skriftene og hele anden som har skrivet her, hele anden har skrivet her, ikke tjåken. Vi kunne ikke lese skriftene og hele anden ikke tjåken. Det ikke fantastisk? Det ikke fantastisk? Og jeg vet ikke, lærte dette, fytle dere liv, og fytle dere, gjøre dere til han uiblåster til å liva til liv, som vi vant kom og herrens. Det så fullt av sånne som ønsker, at Herren ønsker at vi skulle leve til liv som han vil. Det det beste livet som vi kunne leve. Skriften etter oss at tryggva og våna av en Herre som vil at vi skulle vite at han vet alt om oss. Salm 138. Han vet når vi stand og når vi sitter, Salm 138. Han har talt først har okkar høtte, Matteus 20:30. Han har atleit okkar inn til sina familie, vi en pastor av hansara familie, Rombrevet 8:15. Han har vi hansara bøtten, og de som foreldre så sa, ja, han vet ikke hva det betyr. Og de som bøtten, vi vet også det, vi vet hva det betyr. Og det var til, var du kjenter av mer, Jeremias 8:4. Du lever akkurat så langt som jeg vil, Salmer 116. Jeg elsker det, så du er mot baden for Johannes brev 3:8. Det er ikke det som en ramse, men det er det som kan oppbygge okken. Antallet er skriften som innblåst av gode. Han sier, jeg skal passe på det. Matteus 6:31. Jeg elsker det ved en evig kærlega, Jeremias 1:31. Du er min dyrebæreste skatter, under Mosebok 9:5. Og lært okkon gjøre større ting sammen, sier han vidt det. Jeremias 3:3. Og så sier han at åndsje skal skilja til fra kærlega min. Rombrevet 8:38. Tid. Hva er det du bruk for i morgen? Hva tørver det her i morgen? Jeg har det så fantastisk at kunne komme sammen om Guds år og sørge til at Herren er her. Jeg vet ikke om kanskje onker sier jeg har kanskje ikke møte meg, men jeg kjenner ikke Herren som min frelse. Han er ikke kommet, han er ikke blevet en pastor mer, og han er her i det, og han sier, kom og kjøp ditt liv til min. Onker av åkken har bruk for at komme atter til Herren. Onker av åkken har bruk for en oppmuntring. Og til i morgen er Herren her, og han ønsker at tåsa vi til. Ønsker to at tåsa vi han. Og Herren signer hese ord til tikkun og til okkun, som vi nå kunne lete okkara hjärsta og hans hjärsta knyta saman, og han ønsker at prata vi okkun. I bønnen i morgen hørte vi til oss og takka i fire at det var hørt Herrens rødt. Og Herren ønsker at du skal høre hans rødt i morgen. Vi skal enda. Feir, takk Herre at du er her vi tog noen andre feir. Takk for at ditt år er livande.
Og for hjelp oss til at være mottakelige mot tunn åre. At takk imot det som du ikke sier vi oss feir. Begge vi oss vite så vi skiljer det. Men også vi oss hjerte og kjenslen. Og vi takk imot det i feir. Takk for din kærlighet til oss. Takk for at du døg for oss. Takk for at du ikke er pastor av oss liv og snær. Jeg ber om at du må sikne disse samkomne i Ebenezer. Jeg ber om at du skal sikne deg som samkomne. Jeg ber at du skal sikne deg som øynstaklinger. Jeg ber om at deg som øynstaklinger skulle vekse, Herre, og komme nærmere her. Jeg ber også, Herre, om at deg som samkomne skulle vekse og tale feir, så det kan være møyre som kjenner til og som ikke lever sammen med her feir. Vi takker deg for det i Jesu navn. Amen.